Hei alle sammen, og velkommen til en ny Clash Royale-video. Jeg skal prøve litt mitt dekk, eller dekket jeg har funnet på YouTube, diverse ting. Som ikke er så veldig flink til å bygge dekk selv, og dekket her består av da det kongelige kjempe, spydnisser, nisser, trollmann, lakerhorde og tømmestokken og hoggrider og barbarer. Jeg kan hette barbarer, så la oss hoppe inn i kappen. Jeg tar lykke til, veldig viktig, ta lykke til med en tip-top hashtag tommel opp. Han skrev lykke til, tusen takk for det. Tusen takk. Ok, vi kjører en... Nei, det vil vi ikke. Ok, han kjører en slik og en slik. Han kjører ganske drastisk på. Jeg tenker at vi kan kjøre en hoggrider på venstre side. Han fikk ganske decent damage. Ok, min hoggrider får hva for to slag? Nei, ett slag. Ok. Ok, han har ganske høye kortet. Da får vi bare legge ut en lakerhorde der. Level 9 barbarer, det gjør, kan gjøre veldig vondt. Trollmannen gjør bra nok damage. Han kjører så klart en da potion, eller hva man kaller det. La oss spare opp litt elixir, ikke sant? Fordi dette kortet her koster litt. Jeg tror det er rundt 4 eller sånt, 4,1 eller sånt, jeg husker ikke. Ok, da har vi spart opp. Vi tror vi tar og rusher den på høyre. Sånn, skal vi ta og bare sette ut det barbaret der. Og så spydnisse bak. Sånn. Kom igjen nå. Må jeg bare lade litt der. Hva gjør han? Ok, vi kjører ut en slik igjen. Bare for å få litt grann damage på de der. Ok. Barbarer. Ha det bra. Kom igjen nå. Ikke treff tårnet mitt. Bra jobba. Ok, hva gjør han på høyre side? Han legger ut de der, ok. Ok, de klarte seg. Jeg kan ta og rushe kanskje på venstre side nå, jeg er litt usikker. La oss, han kommer til å sette ut det samme greiene som han pleier, tror jeg. Men da gjør vi bare, sparer vi bare opp den. Og så tipper jeg bare at, der jeg kom inn, ferdig tårn, ja. Ok, hvordan gjør vi dette her? Barbarer. Den. Den. Og den. Daven. Ok. Vi håper vi klarer i hvert fall det her. Skal vi det? Kom litt kjempe. Spydnisse. Hoggrider. Kom igjen nå. Gjør litt damage da. Nei! Det var jo ikke så veldig bra det. Det var ikke det. La oss hoppe inn i en ny kamp, så sjekker vi en gang til. Lykke til med hashtag tommel opp. Spiller mot en sånn der, sånn kineser person, japaner, jeg er litt usikker. Ok, hva begynner vi med her, man tror, jeg tenkte, ok, han kjører en slik igjen, ja. Ok. Det der er veldig, veldig farlig, så det vil si at jeg har må charge, hvis vi klarer å stoppe chargen der. Sånn. Og... Nei vel, kom igjen! Charge! Bra! Jeg rekker ikke å charge den til. Close. Han var veldig smart med sin skelett army. Det var veldig smart av han å gjøre det. Litt usikker hva jeg kommer til å gjøre nå. Han kommer sikkert til å legge ut en til. Jeg har ikke sparker, eller han heter. Det er det som er veldig, veldig kjedelig. Vi får sette ut en... Trollmann. Nei, jeg er trollmann. Så får vi bare sette ut den slik. Kom igjen nå. Nei, jeg kommer til å tape denne runden her igjen.
Hvis ikke jeg bare... Charge! Takk! Nei! Hvorfor skal folk bruke det der greia der? Det er så OP! OP-kort! Jeg gir opp! Rett og slett, jeg gir opp sånne folk, altså. Jeg har tapt! Jeg har tapt! Jeg har tapt! Det skulle ikke vært lov. Uansett, jeg tapte to kamper. Ikke så veldig bra for min del. Gikk ned i trofé, ikke så viktig det. Men det er veldig kjedelig å tape, føler jeg. Men uansett, jeg håper dere likte videoen. Man kan ikke vinne hele tiden. Ta og lik videoen likevel. Og hvis du likte videoen, eller hashtag TomOps, jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet hva jeg kunne gjort bedre. Kanskje dekket mitt var feil til akkurat å kantre den. Men ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi i en ny video. Ha det bra.